Kjempebra å bare hente et barn og kaste det av gårde. Kjempebra. Vi kan snakke etterpå. Kjempeapplaus. Veldig stolt. Det er en beslutning som er tatt, så overlå barnet til Rodi Marit. Nei. Ikke søren. Nei. Jeg må få si ha det til datteren min. Nei. Nei, det gjør jeg faen ikke! Jeg må få si ha det til datteren min. Jeg må få si ha det til datteren min! Få si ha det til datteren min! Få si ha det til datteren min! Nei! For faen heller! Er det mulig å være så skikkelig og gjøre noe sånt nå? Vi ønsker ikke å gjøre deg noen ting.